CRPD, artikkel 29. Politisk deltagelse og deltagelse i offentlig rom. Valgdagen. 18 år gamle Rashid er politisk interessert og skal nå stemme ved stortingsvalget for første gang. Rashid har en nevrologisk lidelse og bruker elektrisk rullestol. Valgdagen er preget av høytidelig stemning, og han gleder seg veldig. Stemmelokalet er i en barneskole, bare et steinkast unna der Rashid bor. Det er satt opp en rampe ved inngangen. Den er laget for manuelle rullestoler og er for smal og ustabil. Valgfunksjonærene foreslår å bære ham inn i lokalet, men det oppleves uverdig. Til slutt blir valgurnen og stemmeseddel hentet ut til ham, og han leverer stemmeseddelen sin i alles påsyn. I kommunen diskuterer de saken. Kommunen er forpliktet til å følge lovverket og sørge for universell utforming. Jeg foreslår at vi kjøper inn en rampe som er beregnet for elektriske rullestoler. Det er jo mulig å forhåndsstemme. Kanskje vi bør informere han om denne muligheten? Det er lettvint og lite bryderi. Vi må selvfølgelig følge loven. Tilgjengelighet handler om mer enn en rampe. Vi kan ta kontakt med det kommunale råd, som kan gi oss innspill til et lokale med god tilgjengelighet for alle. Hvilken av disse tre løsningene mener du samsvarer med CRPD? Hva tror du Rashid sier ved neste valg? Diskuter spørsmålene. Du kan få støtte og lære mer om CRPD på buftir.no/crpd.